Dette er jo ikke første gangen vi har en sånn konferanse, så det er et bilde på at vi setter jo dette med forskning og sånn på høyt på dagsorden hos oss, og vi mener det er et viktig grunnlag i veldig mange, både næringspolitisk og i samfunnsspørsmål. Og det er jo forskningen som danner grunnlaget da, både for fornying og for teknologiutvikling og innovasjon. Så både når det gjelder produkter, materialer og det hele. Og det er jo sånn at forskning er jo viktig i alle innfallsvinkler, enten om det er, for å si det sånn, innenfor eldreomsorgen eller helse, eller om det er i næringsliv, eller innenfor infrastruktur, eller hvor det er, så er jo dette med forskningsinnsatsen en viktig faktor. Og det, hvis man skulle se litt grann på hvorfor er Norge der vi er i dag, som samfunn, teknologisk og økonomisk, så er det ikke noe tvil om at veldig mye av grunnlaget for den økonomien og den høye aktiviteten, produktiviteten vi har i det norske samfunnet i dag, det er jo med basis i både teknologi og forskning og utvikling gjennom årtier, som har skapt dette utgangspunktet, og at vi er i stand til å forvalte disse naturressursene våre, for å ta det som et utgangspunkt. Og det er jo ikke bare olje og gassen, det er vannkraften vår, det er fisken, det er skogen, det er å omstille energi til produkter, altså ta aluminiumsindustrien. Altså alle disse elementene er jo med basis i at vi har også høy kompetanse, at vi har hatt stor innovasjonsevne, og at vi hele tiden har jakta på teknologiske løsninger som gjør oss i stand til å utvikle dette her, både til samfunnets beste og til produkter som det går an å selge, og som man ikke bare i Norge, men ikke minst internasjonalt ønsker å kjøpe. Så det er vel basisen på veldig mye av vår produktivitet ligger jo her. Og jeg hadde bare lyst til å gi noen eksempler jeg på, fordi at dere har jo sagt at dere skal ha da å se på i to sesjoner den norske og nordiske modellen. Det er jo også en del av dette her, at vi har en god samarbeidsmodell i Norge. Vi har gode relasjoner mellom forskningsinstituttene, forskningsparkene, næringsparkene og ikke minst også næringsklyngen og de enkelte bedriftene, som også har vært viktig i denne sammenhengen. Men når dere også da skal se på dette med maritimt og fornybar energi, så er jo energisektoren i Norge en avgjørende faktor også i forhold til vår økonomi, og da er det jo nærliggende å ta som eksempel på at vi har gjennom starten på slutten av 60-tallet, 70-tallet og frem til i dag, altså skapt verdens mest effektive og miljøvennlig olje- og gassproduksjon. Også når det gjelder sikkerhet og når det gjelder utslipp, så er det jo bare Saudi-Arabia som har en litt enklere måte å ta opp olje på enn det vi har, som kan si at de har mindre utslipp av CO2, for eksempel, enn det vi har på norsk sokkel. Og hvis man ser hvordan vi nå utvikler og utvinner denne olje og gassen, altså det er jo, altså i mitt bilde så er jo det ren science fiction, altså det er nesten ikke til å tro. Du må nesten se det for å tro det, at det går an å hente opp olje og gass fra så store havdyp, at det går an å holde på å si borre på tvers og langs etter og finne disse her og fjerndirigere det på den måten som vi gjør. Mange tror kanskje det er en selvfølge, men det er klart bak dette her så ligger en enorm forskning og utviklingsinnsats gjennom årtier, som er en kombinasjon av den kompetansen
som vi har i forskningsinstituttene og i bedriftene, og hvor, som har drivet dette fram til det vi i dag. Men på siden av det så har vi altså da skapt også noe av verdens mest teknologidreven leverandørbedrifter, som har altså levert produkter til dette hjemmemarkedet for at vi skal få det til. Og når vi ser at den leverandørindustrien i dag, den selger altså sine produkter nå ute, som gjør at vi nå eksporterer, jeg tror det er 170 milliarder, ja, som den industrien nå eksporterer internasjonalt utover vårt eget hjemmemarked. Og som er verdensledende på undervannssystemer, på kontrollsystemer og styringssystemer i forhold til dette her, og som er også helt ledende når det gjelder også sikkerhet. Og det er jo det som også blir utfordringen i denne sektoren, det er jo nettopp å forske og utvikle videre, fordi at når man skal inn for eksempel i Barentshavet og enda mer arktiske strøk, hvis man tenker seg det, så kommer det til å bli stilt helt andre krav enn det som man har i Nordsjøen. Fordi at det er utfordringer som også er veldig teknologidrevet. Sånn kunne vi jo gitt eksempler på eksempler. Vi kan ta solenergien. Mye av den teknologien som har vært ledende innenfor solenergi er jo skapt i Norge. Det er jo ikke fordi at vi har så jækla mye sol, sånn at vi skal bruke mye solenergi. Vi har noe på hytter og litt sånn forbi, men det er jo ikke i Norge hvor potensialet for å produsere strøm av solenergi ligger. Det ligger jo selvsagt i andre land. Men at vi har da utviklet en så sterk kompetanse på solenergi, er jo også forskning og utvikling. For det var det noen som fant ut at vi er jo gode på å produsere silisium. Og denne smelteverksindustrien hadde problemer. Om det var i Glomfjord eller i Kristiansand eller andre plasser, hvordan skal vi da utnytte denne teknologien, den kompetansen som ligger der i bånd? Så var det noen Alf Bjørsæter og sånn som fant ut at ja, vi kan jo bruke silisium til å produsere solenergi. Og så har det utviklet seg derfra. Så er det selvsagt veldig synd at mye av dette produksjonsmiljøet og sånn nå flyttes ut, utifra den situasjonen som er. Og kanskje vi mister, hvis vi ikke passer på nå, så kan vi miste litt av denne teknologiutviklingen som vi har og miljøene her i Norge på fornybar energi. Men dette skapes jo utifra at vi har noen forutsetninger i bånd, og så er det noen kloke hoder som finner ut at dette kan jo vi anvende til andre ting, og så gjør de det sammen med utdanningsinstitusjonene og disse forskningsparkene, og så finner man da løsninger, og så utvikler man altså produkter som blir verdensledende, og som gjør at vi faktisk på mange områder i denne vesle bergknatten er verdens beste. Vi kan bruke mange andre eksempler også. Aluminiumsproduksjonen da. Vi så en i Aftenposten i går at vi var så mye dårligere til med forskning og utvikling i Norge enn andre land. Og det hører vi jo stadig vekk, at vi er det. Problemet er at det deler av vår industri, særlig aluminiumsindustrien og deler av offshoreindustrien, er da ikke med på disse EU-statistikkene for forskning og utvikling. Så vi teller, altså deler av det som vi virkelig er gode på, det teller jo ikke med. For det oppfattes, altså defineres ikke som innovativ og i den settingen. Og det har jeg forundret meg en gang på, men sånn er det nå. Men det er ikke noe tvil om at hvis man sammenligner tall og sånn, så er jo myndighetenes bidrag i forhold til andre land i Norden ikke nødvendigvis dårlig i forhold til innsatsen som sådan. Men det er nok like mye næringslivet i sin helhet som ikke bruker så mye som en del andre land på forskning og utvikling. Og denne gangen så var det da Hydro som ble sammenlignet med Ericsson og kom dårlig ut, selv om vi vet jo at Hydro bruker masse penger på å utvikle nye måter å produsere aluminium på i Årdal og andre plasser på Karmøy, og som kommer til å gjøre at Hydro kommer til antagelig å være fortsatt verdensledende i å produsere aluminium
på en mest energibesparende måte og med minst utslipp. Og de har jo allerede utviklet teknologi nå for å kunne fange CO2-en også, hvis det blir kommersielt viktig. Så det skjer veldig mye utvikling og forskning. Og innenfor fornybar energi så er det jo selvsagt dette med vind og en del andre ting som vi skal fortsatt være gode på. Og ikke minst det som skjer på Mongstad med CO2-rensing. Det blir kritisert i norske medier for det er månelandingsprosjektet til Jens. Men det er altså det eneste, og det er det største utviklingsprosjektet for å prøve å finne kommersielle løsninger for å fange CO2 og rense CO2 fra energiproduksjon, som igjen er altså den området som kommer til å stå for de største utslippene globalt fremover. Og hvis man ikke finner løsninger på å få en mer ren energiproduksjon i verden, knyttet blant annet til å fange CO2 og gjøre det kommersielt, så er det ikke mulig å løse klimakrisen. Det sier jo også det internasjonale klimabyrået, og det er jo også det som FNs klimapanel også sier, at det er nødt til å gjøre grep, og da er faktisk Norge de som virkelig gjør grep og villige til å bruke milliarder på milliarder til å prøve å finne denne løsningen. Og de andre landene, også EU, som har prinsipielt nå besluttet en del ting, de sitter nå og venter på resultatene fra Mongstad for å hente den kompetansen og kunnskapen før de liksom går også inn og gjør noe mer fysisk. Ja, jeg kunne holdt langt innlegg om de tingene der, men jeg får gå over til det som er altså LO og som sånn, vi er jo veldig opptatt av forskning og utvikling. Vi har mange meldinger til innspill til forskningsmeldingen, der det gjelder både energi og klima, næringsrettet forskning og innovasjon. Dette samholdet mellom næringslivet og forskningsinstituttene er utrolig viktig. Det er det som har skapt mye av den teknologien som driver Norge i dag. Vi har leve- og arbeidsvilkår, som også er en viktig del av det. Struktur og infrastruktur, det er ikke noe tvil om at innenfor transportsektoren for eksempel, så er jo en av de store utslippsfaktorene i Norge, hvor vi, hvis vi skal nå våre klimamål, som vi må bli mye bedre på, og vi løser på en mye bedre måte enn det vi gjør i dag. Men det er jo bare å se det som skjer innenfor bilindustrien nå, på klima og på nye motorer, hybrider og elbiler og alt det. Nå har bilprodusentene ser at nå begynner det å bli et marked, da bruker de også penger. Da skjer det positive ting, og det skjer utrolig fort når det først skjer. Rekruttering og likestilling, altså er mange ting som vi har gitt innspill på i denne sammenhengen, og så skal jeg avslutte med å si at det vi gjør i dag innenfor forskning og utvikling og ute også i næringslivet, når vi skaper nye produkter og utvikler nye markeder, så er det jo de tingene vi skal leve av om 10 og 15 og 20 år. Og derfor er det jo den forskning- og utviklingsinnsatsen vi gjør nå, som kommer til å være avgjørende om vi også skal lykkes om 10 og 15 år. Det er sånn det har vært, og sånn vil det også være i fremtiden. Og derfor er det så viktig å ha sterk fokus på det. Og dere skal diskutere mange ting, og Tony, han som Kallevik, som sitter her, han skal lede konferansen, og da har jeg fått i oppgave å ønske Lisbeth, statsråden, fiskeriministeren, det er sånn vi kaller deg i LO, velkommen, er du som da skal overta etter meg her oppe, så jeg ønsker deg også velmøtt. Takk skal du ha for at du tar deg tid til dette. Og så ønsker jeg dere alle til lykke med konferansen, og så håper jeg at de andre 30 som også har meldt seg på kommer inn etter hvert. Så takk for meg.